Halla folkens, Simen eller Pondal her, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så sitter jeg I bilen, vi på vei til Storhamarkamp. Der Tom Atle, det Vi på vei til finalekamp. I finalen så det best av fire kamper. Storhamar leder 3-1 mot Lillehammer nå. Det vil si at Storhamar kan avgjøre I dag og vinne gull, og det har aldri jeg opplevd på mine 7 år som IUK Storhamar-supporter. Så dette en stor dag, kan være, altså. I dag kan de faktisk vinne gull, og det jævlig moro. Derfor så tenkte jeg å lage en video av dette her, og så se hvordan det går. Jeg har trua, jeg tar matte på gull I dag. Ja, jævlig trua. Men jeg vært litt nervøs, jeg ærlig innrømmer det, altså. Det stort da å vinne, vi har jo vunnet serien. Storhamar har jo vunnet serien I år, og nå har du mulighet til å vinne bøtta og liksom. Stort å vinne begge også, da. Jævlig stort. Men Storhamar lar seg ikke knekke I fjøset, vet du. Det ikke snakk om. Nei, jeg tror Storhamar tar det I dag, og da da får dekk og lov å være med på min første opplevelse av Storhamar-gull, for serigull betyr ikke så mye. Det kult det også, altså. Det bøtta som betyr noe. Så må vi se, da. Det I hvert fall utsolgt I dag, og 7000 stykker på kant. Så dette blir stemning, altså. Ja gutta, nå de på isen da. Nå det cirka 3 kvarter til matchen starter. Det spennende nå, altså. Hva tror dere, helt ærlig, magefølelsen, hva sier han? 2-1, sa han. 2-1? Jeg tror 3-1, jeg. Jeg tror 3-1, jeg tror det blir 2-1 lenge, men så går Lillehammer ut med keeper, og så setter vi 3-1, og så har vi gullet. Steffen Thoresen legger merke til hva Thoresen gjør både med kropp og med kølle når pøkken nede, altså Os. Der sitter han, der Victor Svensson, som nyter godt av brøytejobben som gjøres foran Bengtsberg. Fy faen. Herlig, altså. Faen, det deilig, Torke. Det jævlig deilig! Det riktig, altså. Jævlig riktig. Ja, da første periode ferdig. Det står 1-1. Faen, jeg jævlig nærmest hele tiden, ja, altså. Klart det det. Men det har vært mye dinget når vi fikk et mål, altså. Hjelp på mye. Nå det spennende her, altså. Det jo ikke så at vi har tapt hvis vi tapet I dag. Men da blir det bortekamp mot Lillehammer. Tapper vi den, så blir det en 7. avgjørende kamp her. Nei, jeg har så lyst til at du skal avgjøre I dag, og bare løfte dette gullet og bli ferdig med å være legender som må være, ja, altså. Inn og bort til Bennick, og så det Curran som roter det til. Nick Denin. Klarer ikke å utnytte det. Ja, bare backsjekket av Berglund, så kan Storhamar komme I 3-2. 4-2. Og så kommer avslutningen, og vi krysset av Jakob Berglund! Ja, det mye marginer som fører til skåringen, men når han får muligheten, Berglund, så det pur kvalitet. Akkurat på nåværende tidspunkt, så har vi vennlig gullet, akkurat på nåværende tidspunkt. Berglund,
Cameron prøver motsatt, og plutselig så Nichols dønn alene mot Bengtsberg, og det tre! Og de straffes knallhardt for feilen Lillehammer! Å, fy faen, altså! Deilig! Herlig spilt, altså! Jævlig bra! Her det 3-1! Helt til slutten andre periode, nå begynner det å nærme seg. Reni, da andre periode ferdigspilt, og vi leder 3-1. Nå må vi ærlig innrømme på å begynne å lukte. Nå har vi slå gull helt til. Lillehammer må score 4 mål nå, da. Dropper. Folle, ser du noe tegn på benkene til Kvarnstrøm, da, om gjør dem noe? Nei, det ser ikke ut som de coacher eller gjør noe spesielt, men de jo helt ferdige nå, og det jo, har ikke noe å bidra med. Oi! Det har de! Det ja, hva skal jeg si? Det går vel ikke troll i ordet, Follen? Nei. Lær deg kommentere. Ja, det blir rarestelt. Sondre Bjerke, han visper den på målbjørn. Nichols vil ha pucken. Josh Nichols kan gjøre det helt store! Der, ja! Ja! Fy faen! Ja! Fy faen, altså! Så herlig! Fy faen, altså! Fy faen! For en herlig måte å score på, den! Ja, da ble det gull da, gutta. Ja, fy faen. Faen er gull. Deilig, altså. Herlig. Vi tar et skål for det, ja. Nå sitter vi på pizzaen inne I Hamar, feirer gullet med noen øl. Vi skal ut og drekke etterpå. Først skal vi ete litt. Men det herlig. Nå vant vi både serien og bøtta. Det gjorde vi. Jævlig bra, altså. Jævlig digg. Og nå må jeg dessverre ta skjegget mitt, men der får gå. Det må jeg gjøre også. Jeg står her med Simen Løve Hansen. Gratulerer da, gratulerer. Jævlig bra. Gratulerer. Det gøy. Ja, herlig. Og nå blir det drittig. Nå det drittig. Nå er det drittig.
Yes, da det dagen på. Herlig med gull, ass. Jeg innrømme, jeg litt fullsjuk og sliten I dag, men det må være lov. Uansett, jeg lovt å ta skjegget, så jeg tenkte å avslutte den videoen her med å gjøre det. Jeg får holde det jeg lover. Jeg lovt å ta skjegget mitt hvis Storhamar vant gull, så da får jeg bare gjøre det, så får vi se hvordan det ser ut. Det blir sikkert jævlig uvant å se meg uten skjegg nå, ass, men det får gå. Der var skjegget tatt, gitt. Det var jævlig uvant uten skjegg, ass. Ser helt annerledes ut, har vel hatt det skjegget her I nærmere et halvt år, så på en måte kjipt å måtte ta det, men samtidig jævlig moro at Storhamar vant både serigull og bøtta, ass. Jævlig moro. Uansett, jeg håper dere ikke likte og satt pris på den videoen her. Hvis dere ikke gjorde det, legg gjerne igjen en like. Tusen takk for at dere så på. Si med den her. Vi tar den, ass.